Ja, nå det like før jeg skal fyre opp og ta av. Og da har jeg tenkt meg en tur opp til Dokka. Der har vi en plass som heter Tomlevoll. Og vi får se om vi får noen filming på veien oppover dit. Bakketåket på Tomlevoll, så da dro jeg en tur på Eggemoen. Så det var jo trivelig. Her er det full modellflyaktivitet, og en del gamle flyvere står bak der og prater. Så det er en hyggelig stopp. Så da får vi bevege oss hjemover igjen. Bjørn, det har vært full fart i dag. Ja, i dag har det vært bra med flyving. Vi begynte ved Titian, Terje Svensen, ja, og fløy Skyrangeren opp til Kongsvinger. Og tok, ja, det ble vel 7 landinger totalt i dag, med et par landinger på gjester. Bløtt var opp på Kongsvinger, men helt dårlig. Litt humpete var det på tur oppå, men kom litt opp i høyden, så smuta det seg bra. Nydelig var det vært. Nå skal du ta med kilo og kilo hjem på gården? Ja, nå må man hjem på gården, for jeg har en student klokka 10 i morgen tidlig. Da er det søndag. Og da er det søndag, og da får ikke vi lov til å være her for klokka 12, så da får vi ta litt uortodoxe ting i bruk for å få schedulen til å gå i sammen. Så sånn er det. Ja, i dag da. Du har vært ute på i dag, du også? Ja, jeg har jo fått banka litt rust av gamle egenskaper, synes jeg. Men Jørn har hjulpet meg å ta en runde, så nå skal jeg prøve litt selv. Nå skal du opp igjen? Ja, jeg må prøve å ta en runde som blir litt selvkjendig. Det er bra. God tur. Ja, takk skal du ha.